Ja, da skriver vi den 23. september, og det begynner å nærme seg fort at vi skal ha ut nye elitokser. Nå starter vi distribusjonen, ta nye elitokser den 10. oktober, og i løpet av 3 til 4 uker da, så skal alle beholdere rundt omkring i hele Norges land ha fått de nye elitoksa som skal gjelde seg fra oktober nå. De avlsverdige, sånn som vi presenterer nå, de er beregna per den 14. september. Denne gangen her så har vi tatt ut 10 okser ut av lista. Vi har veldig bra med okser nå. Vi har jo hatt en ganske lang periode fra mai fram til nå oktober, så det er mange nye på gang. Så vi ønsker jo å få tatt i bruk så mange som mulig av de. Så jeg kan kommentere litt. Det er jo noen som er opplagt at skal gå ut. De som har gått både 3 og 2 runder tidligere, de går jo ut. Det er han 12179 Brennmål har jo gått 3 runder, så han skal ut. Og 12185 Nybakken P, og 12185 Romunstad, 12195 NR Draugsvoll P og 12197 NR Haflinger Hoff. Det er okser som har gått helt systematisk 2 runder, og som vi nå tar ut. Vi hadde en runde her i februar. Da hadde vi sånne regionale okser. Det vil si at vi distribuerte dem ikke over hele landet samtidig. Fire okser, de fire oksa der òg velger vi nå å ta ut, fordi at vi har såpass mange nye som må inn. Så de oksa, de fire der, Tornes, Falmyr, Østerhus og da Grimeland, de oksa der, de vil da bli tilgjengelig som Reddex Elite. Så vi skal gjøre litt plaster på såret på det, fordi at det er veldig gode okser. Og det er jo en god del som har mye av hovedinsemineringa si nå framover, så da er det i hvert fall tilgjengelig som kjønnsseparert sæd. Det er to andre okser også som vi har valgt å ta ut, og det er en 12205 NR Husåsen P. Den har å ete. Den har dødd i ganske mye i avlsverdi. Og så har vi valgt å ta ut 12216 NR Grovaren P. Gjennomsnittlig avlsverdi er fortsatt veldig høyt. Det var litt lavere enn sist, men veldig bra. 36,8. Hele gruppa nå ligger veldig jevnt høyt. Vi har jo ingen som er nedpå under 30-tallet i avlsverdi, så det er veldig bra. Fortsatt veldig god spredning på antall fedre bak de elitoksa vi har. Det er jo 19 forskjellige fedre. Litt færre kolla frekvens på denne gjengen her. Vi har bare én som er homozygot kolla, som var med fra forrige runde. Den 12199 NR Okstad PPET. Men ellers så er det litt svakere kolla frekvens. Vi håper at det bedrer seg framover igjen, men som sagt litt lavere nå, da. Eller så kan det være verdt å nevne de vi er jo, har jo litt fokus på, disse her som er bærere av både AH1 og denne fruktbarhetsdelusjonen. Så det er jo da 3 okser som er bærere av AH1, og det er da 3 okser som òg er bærere av den fruktbarhetsdelusjonen. Men der er det jo fortsatt det å slå et slag for genotypinga i forhold til det å sikre at den aldri lager seg kombinasjoner som er ugunstig på akkurat disse her frekvensene, eller disse her delusjonene her. Så den, det er som sagt en sterk oppfordring på det. Den første som vi presenterer nå, det er en som er med fra forrige runde. Det er en av de oksa som er mest populære. Den har vi jo òg vurdert om vi skulle ha prøvd og klart å få til kjønnsseparert sæd av. Men det har vært litt vanskelig akkurat på han der. Så han er produsert spermvital, og er den en av de som går da mest i avlsplanene. Den er oppdrettet av Lisbeth Botnan og Torgeir og Jørn Flenstad i Åfjorden. Og så er den faren, det er en 0,15 Vestbygda, og så er det 11763 Vold som er morfar. Han er veldig positiv både på mjølk, hastighet, jur og kløvhelse. Og da sier det seg jo sjøl at den koblinga der, den er populær hos veldig mange. Mange etterspør akkurat disse her egenskapene som den er god på der. Så en fantastisk flott profil på denne karen her, da. Nestemann er en 12199 NR Okstad PPET. Det er, han har avlsverdi 31, produsert spermital. Den er oppdrettet av den Ole Enning Okstad på Tiller. Og det er jo litt artig her, farskapet med 12033 Okstad P, som er fra samme oppdretter.
Men den oksen, den vart bare, hadde en veldig kort karriere ute på Store Re, for den skada seg, så den vart dessverre slakta veldig fort. Så det vart bare noen få doser tilgjengelig, som da det vart blant annet produsert embryo på, som en Ole Henning da klart skaffa seg noen av, og som fikk til en flott okse her da. Positiv for fruktbarhet, lynne, klauvhelse, spenelengder. Har veldig høy voksenvekt, så oppi 1,80 avlsverdi, eller har 1,80 avlsverdi på det da. Så har vi en kar til som egentlig er litt, han går litt lite i avlsplanen. Jeg skal komme litt tilbake til det, men det er en fin profil på oksen totalt sett. 12211 NRMP. Han har 34 avlsverdi, han har kolla og han har produsert spermital. Han er oppdrettet av Ingbjørn Rem på i Valdal. Og det er 11996 Slettebo P som er far, og 11856 Flittig som er morfar. Han er veldig positiv på mjølk, som dere ser. 145, han er ved toppen på det, på mjølk vi har. Han er god på lynne, god på hastighet, og ja, nå ble det lynne to unger her. Men i hvert fall så er han har utfordringen hans, ligger på lekkasje. Så det er nok derfor at han kommer relativt dårlig ut på en del koblinger, men at han er såpass svak akkurat på lekkasje. Så dette er jo på kyr som han vil ha opp hastigheten på, og som per i dag er litt tregmjølka. Så har vi en tell som fortsetter, 12212, NR Pollen, avhørsverdig 37. Han har gått opp, tror jeg, nesten 4 poeng fra forrige runde. Han har horna, han produsert spermital. Han er oppdrettet av Kristin Marie Fester Klausen og Oddbjørn Klausen i Strømsjøen. Det er en sønn unna 11978 Gomo, som den eneste som vi har der. Og morfar er 11856 Flittig. Det kan hende jeg har pratet om før, men morfar Flittig er ganske vanlig på en del av oksa våre nå serie. Han ble jo veldig lite brukt som elite. Altså han fikk få sønner inn i systemet, men han kommer veldig sterkt på morfarsida. Han er bra på mjølk, jurhelse, jur og hastighet. Har litt utfordringer på jurbalanse og kodeledd. Neste mann som fortsetter nå, det er en 11215 NR Vassenvik P. Han har 33 avlsverdi, kolla og produsert spermital. Han er oppdrettet av Emma Lise og Erlend Sande i Nedstrand. Det er en sønn unna 12017 Kvalperud P med 11863 Hammeren som morfar. Han er god på mjølk, god på lekkasje, jurhelse, veldig sterk på jurhelse da, og jur og hastighet. Så den er veldig god på både hastighet og lekkasje, og det er en god sak. Men litt svak på dette med speneplassering bak, på 78. Da er vi over på den første nye. Det er jo noen litt forskjell på hvor fort de klarer å fylle kvoten sin. Denne har ikke vært noen stor produsent på sted, så derfor så kommer denne litt sent ut, kanskje i forhold til de kameratene sine med jevnaldrende. 12221 NR Storbudal P. Han er avlsverdig 42. Han har kolla, har produsert spermital. Den er oppdrettet av Terje Tovmo i Budalen. Dette er en sønn unna Sugarn, 12035, med 11872 Kolbu P som morfar. Sugarn er jo en veldig bra okse, han har høy avlsverdi fortsatt. Og vi var litt sånn bekymret for sønnehast, de sleit litt på sædkvalitet en periode, men etter hvert nå så går det kjempebra. Så, men som sagt, denne oksen har 120 på mjølk, han har 120 på jur, han er sterk på klauvelse, fruktbarhet og holdbarhet. Så her er det veldig mye bra i denne oksen her. Det er som sagt den første nye som kommer i denne gruppa. Så har vi han suseren vår som fortsetter da. Det er en 12222 NR Skøyen. Han har fortsatt avlsverdi 58. Han har horna, han har produsert Reddex. Han er oppdrettet av Line Borgerud Skøyen og Ole Gjerpåsen på Hølen. Og faren er jo da, som kanskje jeg vet, 12027 Storflor, og med morfar 11876 Alm. Her er det jo liksom toppen av genetikken samlet i samme okse, og det har jo da gitt seg et godt utslag i en høy verdi. Veldig sterk på mjølk og lynne, kalving, jurhelse, jurbein. Ja, vi har kalkulert den som tidenes beste. Det er i hvert fall en veldig, veldig flott okse. Han er jo superpopulær internasjonalt. Han har heldigvis stått alene i vinge ute på Store Re og har produsert veldig, veldig bra med sæd da utifra det. Så det er en god okse på veldig mange, mange måter.
Så har vi en tell som skal fortsette, 12223 NR Hallesby. Han har avhørsverdi 34, han er horna, han har også produsert Reddex. Den er oppdrettet av Lindan Anders Smådal i Armark. Der er det 11998 Steindal P som er far, og morfaren er 11863 Hammeren. Han er veldig sterk på mjølk og fruktbarhet og bein, og jurhelse og jur. Så den er også en sånn allrounder som har mye bra på det aller meste. Litt opps på spenneplassering bak og på denne her. En annen som fortsetter, den 11224 NR Overgård P. Han har 35 i avhørsverdi kolla og har produsert spermital. Denne her er oppdrettet av Tone Hvitbro og Chris Ervik i Bjong. Og her er det jo en eneste sønn av en okse som heter 12025 Vestby. Men har morfar 11819 Onsdag P. Han er sterk på mjølk, og så er han en av de bedre på kjøtt, og han er hardt sterk på jur. Men han gir litt store kalver, så han er helt nede i 1,80, så denne er jo ikke en kar som kjemper så veldig mye fram på kviger. Så har vi en ny en, så ikke en ny en, men en ny kar her, som heter 12226 NR Ferhagen. Han har 42 i avhørsverdi. Han har horna og har produsert Reddex. Den er oppdrettet av Trond K. Langen på Røros. Og det er en sønn unna 12011 Elnes, og flittig som morfar. Elnes er den eneste sønnen vi har der, tror jeg. Og han er sterk på mjølk, på lynne, jurhelse, jur, bein og klauver. Og da er det igjen en sammensetning som veldig mange setter stor pris på. Så dette her er, som jeg har skrevet, en skikkelig bra rørosning. Det er litt artig, Røros har ikke hatt så veldig mange, det er ikke noe stor femiljø kanskje på Røros, men det er litt artig at det kommer inn nye områder med nye gode okser. Og det er også tilsvarende på neste kandidat, den 11228 NR Finnsland P. Han har 46 avhørsverdi, han har kolla, han har produsert Reddex, han er ny nå for denne perioden. Han er da oppdrettet av den Herbjørn Follerås på Finnsland. Dette er en sønn unna 11996 Slettebo P med 11881 Pollestad som morfar. Han er veldig sterk på mjølk og jur og bein og holdbarhet. Men denne har litt i forhold til dette med spenneplassering bak. Men en veldig bra okse, som sagt, som kommer fra et område hvor vi ikke har så mange fra før. Så er neste mann, det er en som fortsetter fra førre runde, en populær okse, 11233 NR Nigarn. Han har 43 avhørsverdi, han har horna, han produserer Reddex. Oppdrettet av Helene Maurstig og Ivar Andreas Strand i Viksdalen. Han er en sønn unna 12058 Volmo med 11892 Nedrebo som morfar. Tanja er sterk på mange ting. Mjølk på 132, lynne, jurhelse, jur, lekkasje og kalving. Litt dette med spenetykkelse, ellers er det en veldig god profil på denne karen her. Den er mye brukt, går mye i avhørsplanen. Så er det en ny kar, 12234 NR Norddalen P. Han har 36 avhørsverdi, han har kolla, han har produsert spermital. Den er oppdrettet av Norddalen Samdrift i Åfjorden. Det er en sønn unna 12044 Kjelmeland med Kolbu som morfar, Kolbu P. Det Kolbu 11872 er også en okse som vi ser går at en god del på morfarsiden. Positiv på lynne, jurhelse, fruktbarhet, bein og kalving. Litt i forhold til jurbalanse på han her, litt på, dårlig på det, jeg har 80 på det. Denne oksen her er også en okse som vi kommer til å slakte. Han er veldig litt sånn ugrei i forhold til sæduttaket sitt, så han kommer til å gå ut. Men vi har en bra med sædtann, så han kommer forhåpentligvis til å gå to perioder da. Så har vi 12235 NR Fivelstad. Han har avhørsverdi 36. Den er horna, og han har produsert Reddex. Dette er en okse som har oppdrettet en Leif Arne Fivelstad på Hellesylt. Det er en sønn unna 12058 Volmo med alm som morfar, 11836. Den er sterk på mjølk og lynne og fruktbarhet og jur og kalving. Litt i forhold til lekkasje på han, ellers har han en super profil. Så har vi neste. Det er en 12238 NR Husum. Den er avhørsverdi 36. Han er horna, og han har produsert Reddex. Den er oppdrettet av Elin Borkhus og Jørgen Husom i Folderen. Det er 12028 Kjosavik som er far, og 11856 Flittig som er morfar. Han er positiv for mjølk og jur og kjøtt og på bein.
Litt dette med spenetykkelse, ellers en veldig god profil på denne her. Og denne her er og en bra kandidat på kjøtt, som sagt, så denne er en kar da som kan være et aktuelt i forhold til å bruke mer i forhold til å produsere kjøtt. Så har vi en til, 12242, NR Geilane. Han har avlsverdi 32, han er horna, og han er produsert Redex. Den er oppdatert av Anne Frøyland Grødem og Tor Bjarte Frøyland på Bryne. Det er en sønn av Tronstu med Skretting som morfar. Den har også veldig mye bra ved seg. Den er veldig positiv for mjølk og lynne og djur og på bein. Så litt i forhold til hasevinkel, rette haser på denne her, det er jo et fenomen som vi har med syr og skretting, men generelt så kan det være greit at noen er litt rette haser, for vi har jo en del kyr som er motsatt, så det er fint å bruke på kyr som har veldig tendens til å være krokhasa. Så har vi en kar til, han heter 12243, NR Alvestua. Han har 33 avlsverdi, han har horna, produsert spermital. Den er oppdrettet av Jorunn Fiske Pedersen og Hugo Pedersen i Øvre Surnadalen. Det er en sønn hun har 12021 Lone, og det er morfar er 11876 Alm. Den er jo sterk på både jurhelse, lekkasje og bein, sterk på proteinprosent og kalving. Denne karen her også er en tilsvarende som vi nevnte på en i stad, at han kommer til å bli slakta, litt sånn ugreit i forhold til sæduttak, så at denne går etter hvert ut, men vil ha bra med sæd, sånn at den vil kunne gå to perioder forhåpentligvis. Så har vi 12245 NR Langhodel. Den er avlsverdi 36, den er horna, produsert spermital, den er oppdratt av Timplen Ku på Voll. Det er en sønn under 12024 Tronstu med 11921 Krovold som morfar. Denne her har mye bra ved seg. Han har lynne på 123, djurhelse, djur, lekkasje og kalving. Litt i forhold til det med spenetykkelse og spenelengde, som er litt obs på denne her karen her da. Så har vi en kar til som heter 11246 NR Rogheien PET. Dette er da et embryoavkom. Han har avlsverdi 32, han er kolla og har produsert spermital. Den er oppdrettet på Nevland gård ved Vidar Nedrebø i Ålgård. Faren er 12043 Kvernmoen med 11848 Sundli som morfar. Sterk på jurhelse, jur og bein og klauhelse. Kort rettighetslengde og han er positiv på kalving. Den er kanskje absolutt den dårligste kandidaten vi har på kjøtt. Han er helt ned på 72 og er litt svak på jurbalanse. Så har vi en virkelig bra kar her som heter 12247 NR Furnes. Han har avlsverdi 50. Han har horna. Han har ikke produsert enten Redex eller spermital foreløpig, men den skal settes opp på Redex-produksjon. Så vi håper at det hvert så vil det komme Redex på denne, men vi tør ikke å sette det opp før vi har det produsert. Den er oppdrettet Noahs Ark Samdrift i Brumunddalen. Det er en sønn da hun har 12035 Sugarn, og har morfar 11892 Nedrebo. Han er positiv både på mjølk, på hastighet, jurhelse, klauhelse, djur, holdbarhet og kalving. Så her er det vanvittig mye bra i denne her. Litt på tynne spener, men utover det så er det en flott profil og høy avlsverdi. Så har vi 12248 NR Flatgard P. Han har avlsverdi 39. Og han er horna. Denne der også er vel også satt opp på kjønnsseparert etter hvert, men vi har ikke produsert foreløpig. Han er oppdrettet av Kjerstian Pål Sverre Flatgard i Tolga. Det er 12024 Tronstu som er far, og morfaren er 11885 Sandvollan. Positiv på mange ting, på mjølk, på lynne, på jurhelse, jur, bein, lekkasje og kalving. Det er rett og slett en ganske så god profil på denne karen her. Så har vi 12252 NR Foss PET. Dette er et embryoavkom som sagt, 3080 avlsverdi, kolla. Denne kommer til å produsere spermital etter hvert. Den er oppdrettet av Berit Hårstad Foss og Joar Foss i Oppdal. Det er en av våre få sønner unna Barup, 12085 Barup PP, med 11914 Herigstad. Positiv for mjølk og kjøtt og jurhelse.
Nå har det vært et par embryoavkom her, ganske kjapt på hverandre, og det øker på med antallet okser som tas inn etter embryo, og vi ser også at da numra på de okser som står som far blir høyere. Altså, det unna yngre okser, og da er det akkurat sånn det skal være. Vi ønsker jo å rekruttere de embryoavkommene så fort som mulig etter hver enkelt eliteokse. Så er det sistemann. Ta de NRF-eliteoksa, den 12255 NR Nerby P. Den har 44 i avlsverdi, den har kolla. Den er satt opp på spermvitalproduksjon. Den er oppdrettet av Liv Gurion Kjell Ivar Kvello i Verdalen. Der er det 12278 Lysevold som er far, og morfaren er Nedrebo. Den er positiv. Denne der oksen her, han er veldig spesiell. Fordi at han er vanvittig sterk på innhold i mjølk. Men så er den desto svakere på dette her med mengde. Så der er den gått ned på 80-tallet på mjølk, men han er veldig sterk på innhold, og han er veldig sterk da på både jurehelse, jur- og klauhelse. Så dette her kan jo være, vi har jo noen besetninger som ønsker å krysse inn litt, det her er et alternativ til Jersey, og det kan være aktuelt for innkryssing på Holstein. Som det eneste som er litt utfordring, men i forhold til det å være litt obs på, det at den har litt tynne spener som kan gi det på avkom. Så har vi også denne gangen gjort som vi gjorde i februar. Vi har plukket noen okser som skal gå kun regionalt. Sist vi gjorde dette der, så hadde vi lyst til å prøve det ut litt i forhold til å se om dette her med en sånn, vi skal etter hvert over på kontinuerlig utsending av eliteokser for å teste ut det litt grunnen. Men denne gangen er det fordi at disse her tre okser som går sånn, de er slakta og har et relativt godt nok sædlager, slik at vi ønsker å distribuere dem, slik at vi får brukt dem best mulig. For det er bra okser som vi nå da ønsker å distribuere ut regionalt. Så da er det tre okser, det er en 12208 NR Misfjord, han har 37 i avlsverdi, han er oppdrettet av Greton Kolbjørn Misfjord i Vestnes. Det er en sønn unna 1198 Steindal P, og morfaren er 11610 Folkestad. Det var jo en ung okse i sin tid. Han er sterk på mjølk, og han er sterk på jurhelse, jur og holdbarhet. Denne oksen her, den kommer til å bli distribuert fra Halsengård i Trøndelag, så den vil da gå i Trøndelag, Møre og Nord-Norge. Nordmøre er det vel hovedsakelig da, det blir distribuert på fra Halsengård. Så det er den første. Den neste som jeg har tilsvarende, det er 12209 NR Tjuvåsen. Han har avlsverdi 43. Den er oppdrettet på Holmstad Samdrift, DA på 2848 Skreia. Det er en far unna 12228 Kjosavik, og med morfar 11672 Solheim. Det er også en ung okse i sin tid. Dette var ingen eliteokseveri. Sterk på mange bra egenskaper. Mjølk, hastighet, jur, bein og holdbarhet. Denne oksen der, den vil bli distribuert fra Særheim på Klepp, så denne vil gå da i Agder og Telemark, i Rogaland og mye store deler av Vestland. Så den siste som distribueres regionalt, det er 12232 NR Vekje. Den har avlsverdi 36, den er oppdrettet av Tina Korn og Nils Magne Vole på Lom. Dette er en sønn unna 24044 VR Eiser med VR Umbro som morfar, så denne er jo veldig mye viking rød i. Han har 127 på jur, han er god på bein og han er god på klauhelse. En okse til som er med i, og er vedtatt brukt som eliteokse, det er en 12231 NR Nygarden PP. Han har 31 i avlsverdi. Han er oppdrettet av Britt Helene Skoglund og Tore Gjeilo på Skjåk. Det er en sønn unna 11988 Forberg med flittig 11856 som morfar. Han er god på mjølk, på kalving, på jur, klauhelse og holdbarhet. Så det er mye bra med oksen. Denne her, den er det såpass lite doser av, det er vers av 400 doser, så denne er ikke noe på en måte å begynne å distribuere rundt over hele, eller deler av landet heller. Så denne har vi bare valgt at skal legges inn slik at det kan legge en spesialbestilling på den, de som ønsker det. Det er jo en homozygot kolla okse, så for dem som ønsker mer fokus på kolla, så ønsker vi jo veldig selvsagt at det kan bruke og bestille til denne der. Så gir konsekvent kolla kalver.
Så bruker vi på å se litt på populariteten av de ulike oksene i avlsplanen. Og da det på en måte tre okser som vi har lyst ut litt her nå. Det jo flere, det veldig, det et kort intervall nå, sånn at det, for nå kommer det jo allerede nye okser til desember. Så det et kort intervall, så derfor det ikke så veldig mange førstevalg og doser som vil gå i perioden, men vi går jo inn i en toppinsinuasjonsperiode i perioden her, så noe selvsagt vil gå da. Den som kommer ut aller mest, det den 12-226 Ferhagen. Den har først, flest førstevalg, og deretter kommer Flenstad 12-192 og Flatgard på 12-249. Så det jo noen som skiller seg litt ut andre vegen, som går lite. Det han 12-211 Rem. Det nevnte jo så vidt i forhold til lekkasjen på den, at den har en litt utfordring der. Og så det den 12-252 Foss og 12-234 Norddalen, som de som kommer til å antagelig gå minst i avlsplanen. Men hvis det litt avhengig av hva slags egenskapsvalg og sånn, det grinn selvsagt, men sånn som det ser ut per nå, så blir det tilsvarende det her. Så har vi, synes jeg, i hvert fall tidenes beste Redex elitegruppe. Det veldig masse bra okser i den gruppa nå. Vi har hatt en av de gamle gode, en Trondstu, han lar vi gå videre. Han holder seg bra, har bra profil, og vi ser at han blir brukt litt rundt omkring i forhold til Redex elite. Så den fortsetter. Og så var jeg inne på at vi hadde noen som vi ønsket å fortsette som Redex Elite, så den 12-201 Tornes PP, det jo homozygot kolla okse, og det tilsvarende 12-203 Falmyr PP. Begge de to her homozygot kolla og vil være tilgjengelige etter hvert som Redex Elite på i Sædruten og ute i Dunka, og de som ønsker det. 12-204 Osterhus, vi tilsvarende fortsetter på det. Og så har vi en 12-218 Grimland. Grimland jo en veldig, veldig populær okse. Internasjonalt så klorer de helt på alle de dosene vi kan ta ut av den. Men vi har da bestemt at den vil da være en bestillingsvare på Redex i Norge nå. Så da går så den tilgjengelig som Redex. Men den vil hovedsakelig bli tilgjengelig for bestilling. Så har vi 12-222 Skøyen. Den finnes det en del ute da, ellers vil det også ligge en del bestilling på den. 12-223 Hallesby, 12-226 Ferhagen. Det okser som gikk førre runde, men som har produsert opp kjønnsseparert nå i perioden. Og så kommer det inn da, da faktisk fire nye okser som har Redex, og det en 12-228 Finnsland P, og 12-235 Fiveland, og 12-238 Husum, og 12-242 Geilandet. Så de oksa der, de kommer til å være tilgjengelige som Redex. Og når det gjelder det her, så jeg veldig ønsker å signalisere overfor deg at var obs på å si fra til inseminøren hvis det spesielle ønsker på okser, sånn at det inseminøren kan ta av det på sædruta når den kommer. Så oppfordrer veldig til å ha litt dialog med inseminøren på ønsket okser på Redex. Så har vi også noen vikingrøde okser. Noen går vi to går videre, og så det tre nye. Det en som sånn spesielt god, en 24070 VR Voima P. Han har felt 50 avhørsverdi, og har mye høye verdier på mjølk og jul blant annet. Og han god på mye, men denne kommer veldig godt ut hos oss da. Men ellers så det 24071 VR Omega. Det en okse som vi i hovedsak bare kommer til å ta en som litt kjønnsseparert. Den veldig ønsket av noen. Og vi har 24073 VR Holmes, som også, den kommer til å gå ut i dunkene. Så det det som vi har av nye ting. Ellers så fortsetter da den 24065 VR Vema og den 24067 VR Uppura. Det vil nok også finnes doser av andre vikingrøde okser ute, så jeg oppfordrer deg å bruke innhold i beholder og legge til eventuelle aktuelle okser som dere ser tilgjengelige i dunka til inseminøren. Veldig å bruke innhold i dunk, fordi det vil hjelpe deg å få ønsket okser inn på planen som også finnes i dunken til inseminøren. Så det var det. Da det
går det fort som sagt til neste gang. Da det skal jo en ny gruppe utsendes fra desember, så da kommer vi tilbake med en ny presentasjon av den gruppa som kommer fra desember. Så da mange som skal inseminere utover nå, sette av planer og bruk god tid, sett deg en kveldstund og planlegg godt for å få utnyttet det gode avlsmaterialet på en best mulig måte. Så lykke til!